Komm in schon. Ja, gleich. Willkommen. Ja, enda ein lita lustige Episode. Ute i naturskogen? Som noen allerede har skjønt. Så har vi altså teket turen hjå det store Østlandet. Vi har vært å truffe skogfar, også kjent som Thor, og Timber on the Trail, også kjent som Kjetil, og hatt en overnatting i svært mange minustemperaturer. Det var svært god stemning, noe du kan se selv i videoen som ligger under denne videoen. Altså i beskrivelsen. Så vi får bare sette opp farten og la pulsen stige og alt ribbefettet renne av kroppen. Dette altså den berykta ulven som alle så redde for. Vi kan ikke forstå at denne lille ulveskapningen her skal utgjøre en så stor fare. Som de kan se, øynene nesten på utsiden av hovedet. Og det ikke veldig mye tak i denne ulven. Nå jo med vestlending, så vi har kanskje ikke fullt begrep på hva ulv men vi ganske sikre på at dette en ulv. Best å passe seg. Vi kan da erklare dette for en slags topp å være. Vi svært fornøyde med turen. Vi har brent hvertfall mer enn 4 kalorier. Mogligens til og med 5. Og det jo meget fint, stille og roligt. Plussklarene her kommer for fullt. Så vi tenker det kanskje på tide å sette kursen nedover, før snøen blir alt for blaut og vanskelig å gå i. Her har vi altså, ja gud, klart å finne tilbake på grusvegen. Litt vanskelig å se at dette en grusveg. Vi antar at det en grusveg. Dekker vi snø. Ja, det var altså en liten traktor som driver likeholdet vegen her. Veldig dumt hvis noen kommer på ski nedover nå og ikke oppdager denne brune stripen. Nei, det ikke traktoren som har prøvd å tørke rumpa si. Det grus. Som igjen beviser at jo, dette faktisk en grusveg. Da har vi altså kommet oss inn i denne lommelykten med hjul på, og vi på vei ned igjen i lavlandet, her på Østlandet. Ja, det mye land her på landet. Så da får vi ønske hjertelig takk for turen. Det var svært hyggelig å ha deg med. Og vi håper på gjensyn. Husk å se videoen hjå Skogfar, der vi blir med på en aldri så liten overnatting langt, langt, langt ute i de dype, mørke Østlandsskoger. Hjertelig takk for nå.